President, å styrke rettighetene til mennesker med utviklingshemming er et viktig politisk arbeid. Derfor har det også vært gjenstand for grundig utredning og debatt tidligere. Og det er viktig å ha med seg denne bakgrunnen når vi skal ta stilling til denne saken i dag. Den 3. oktober 2016 leverte Rettighetsutvalget sin utredning, NOU 2016-2017, på lik linje til Barne- og likestillingsdepartementet. I rapporten foreslås det 8 løft for å realisere grunnleggende rettigheter for mennesker med utviklingshemming. Denne NOU-en var en oppfølging av Stortingsmelding 45, 2012-2013, Frihet og likeverd, som ble behandlet i Stortinget høsten 2013. I innledningen av stortingsmeldingen kan vi lese, citat, «Tiden er moden for en ny gjennomgang av levekårene for mennesker med utviklingshemming, samt å vurdere hvor langt vi har kommet i å gjennomføre ansvarsreformens mål», citat, slutt. Formålet med meldingen var å vurdere i hvilken grad de politiske ambisjonene var gjennomført i praksis for personer med utviklingshemming. Meldingen konkluderte med at målene ikke er oppnådd, og at utviklingen på enkelte områder hadde gått i feil retning. Derfor så ba Stortinget den gang regjeringen om å sette ned et utvalg som skulle foreslå tiltak. Resultatet av det kan vi som nevnt lese i NOU-en på lik linje. Nå har vi egentlig kommet et steg lenger, president. Regjeringen er i gang med å følge opp tiltakene som foreslås i NOU-en gjennom en strategiplan, som både skal inneholde en oversikt over pågående tiltak, og også beskrive nye, konkrete tiltak. Så jeg vil i likhet med representanten Kristoffersen berømme KrF for at de løfter denne problematikken. Vi er helt enige i intensjonen, men konklusjonen i representantforslaget vil dessverre oppnå det motsatte av det jeg antar at er KrF sitt ønske, nemlig å fremskynde og intensivere arbeidet med å bedre utviklingshemmedes rettigheter. Det er også merkelig å forstå logikken bak forslagene til Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV i denne saken, som egentlig kun går ut på å detaljstyre hva en ny melding skal inneholde punkt for punkt. Det er da fristende å spørre om de samme partiene også ønsker at en ny melding eventuelt skal følges opp av en ny NOU. I så fall så er runddansen komplett. President, det er ikke en ny stortingsmelding vi trenger nå. Det vi trenger er handling. Det vi trenger er konkrete tiltak, og derfor så bør Stortinget i dag unngå å instruere regjeringen i å være mindre handlekraftige.